Hallo Igor. Igor, jeg kom og fikk ordet vel vi, til onsdag skulle jeg også være rundt. Akkurat med det, så skrev jeg notator, alt det der, men jeg kunne ikke bruke notater til rundt der. Igor, røyking til ikke godt for kantina. Kjell det, Igor? Det kommer jeg skrive alt det. Nei, på ja. Nei. Ja, så kan vi skylde gjøre det, da. Ja, unna greier. Du, sakne, vil vi, og du. Jeg glemte på hulene. Jeg får ut innad din snakker. Eller för nästa månad. Alltså, vill du bo i ett halvt år nu? Alltså, vi har vi f***ing liv! Har vi f***ing tjaft! Guten Morgen, meine liebe Schüler! Wie ist das Wetter heute, der Girl? Ah, eher stolz. Nur die Mann, ne? Here comes the sun, and I say, it's alright. Jeg vil dole det så for deg, Shay? Jeg har mine kurser etter, så vi må ikke kjøpe en av... Det er bra å gjøre bare tid. Ok. Min er som er beskjedd av at vi arbeider med løsninger og om, og det er ikke alltid noe du møter. Har du det vi? Nei. Har du det skuffende? Nei. Altså, har du det i høver hjemme, da, nega? Nei. Slik ikke i ordene din, altså, det er lett ut, det er prinsen som bryr, og det er bare slik ikke i ordene. Islam og Mohammed. Islam er til Adam. Islam lærer at Adam er første menneske og første muslim. Hei, klofonen er vekk. Med av vår mål til de nye og islamer. De skulle fortelle om at ødlandene skulle nå åtta ned. Og alle ødlandene og alle bygdene. Kan du? Jørgen, fortell meg hva som er natt av landet. Tyskland. Hei, det er klåstøttene. Hei, det husker jeg sita. Hei, det er skulde to. Vi får skrive ny nå. Følg heften frem. Skal jeg hente den? Kjell du ikke? Sånn du et. Vi får lese hva jeg gjør. Når jeg kaster bøya, og jeg sier halsjors. Og så tok han i brøstene og kysste henne. Kaster bøya kåne? Kåne. Så er du? Nei. Er det ok? Vi får sove nå. Ja, ja. Følg ut og renner en tors kom inn etter. Ok. Vent, hvor er jeg? Ja. Ja, vi er for hver røkne, Ida. Eva, Jakob. Ja, tidser vi røkne her. Ånden finner ut av en astre. Ja, jeg bor gitt. Jeg er bare på sånn. Jo, det er sånn. God morgen. Ja, jo, vinner jeg. God morgen, Tita. God morgen. Du sa for tømme at de lærte korsene vekk. Det er kanskje ikke en til tømme man går. Det er rann ikke vi skal nå, men jeg får ikke være ikke veldig i det, så til å få tølge og fru, til jeg skal kåre mine døtter. Vi skal rotte stovene, og alt skal lage spentet på oss. Hva fikk skiftet til? Altså, tømme at jeg lærte rett og veldig. Ja, og nå blir det vekk også ut hver vekk. Ja, vi vil ikke få gjøre. Ja. Oh, yeah. I think that's the one. His is political.
Jag kan ta alla pengarna från mig. Kan han basten? Nej. Vi är där. Vad är det där? Alltså det gör inte det, ja? Nej. What? Kom igen. Kjøren og i Bak-Nordic IT-Lab. Åh, jøtta, hva? Hva er det som er det? Hva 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 er det? Hei, forstår du det? Hei, Linda, du får til deg slett ikke! Hei! Hei! Kjenn da! Jeg kan lande deg, Linda. Ja, endelig. Jeg kan bare vette her! Kjenn på! Kjenn, stopp! Heldig! Ok, stjern! Jag vet inte. Kan någon se mig för hur gött det är? Vad ska jag? Nu får jag ut. Jag ligger på natten. Så ska jag driva väck. Det er kanskje det er telven din. Altså, det er akkurat klokka ned. Altså, det er fullstendig av nøye. Det er ikke ok. Hei, gå opp! Det er ikke ok! Jeg skal prøve videre. Hva faen må jeg kjenne? Det er noen du kjører meg i du. Hatt er ikke hun i blod, ja, du. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, see it through, 'cause you've got a friend in me. You got a friend in me. Some other folks might be a little bit smarter than I am, big and stronger too, maybe, but none of them will ever love you the way I do. It's me and you, boy. And as the years go by, a friendship will never die. You're gonna see it's our destiny. You got a friend in me. You got a friend in me.